han popper opp en speednisse. Pekka går nesten ned. Hei og velkommen til en ny Clash Royale video. Jeg tester dekket til Jonas og Simen. Og dekket består av vilsvinrytter, mini-pekka, kanon, speednisser, valenisser, bueskyter, ildkule og piler. Så la oss bare rett hoppe inn i kampen. Tar vi det som vi alltid pleier å gjøre. Lykke til. Hæ? Hva skjer med at han kan plutselig... What? Jeg fikk jo ikke varsel engang der, da. Ikke spør meg hvorfor det kom sånn, men... jeg fikk ikke lov å... Altså, det begynte jo med én gang. Det greit. Tårnet på høyre side snart tatt ned. Tenker at vi egentlig kjører en kanon. Så kjører vi bare en vanlig nisser der. Da kommer en barbarier. Nei, barbarier sier jeg. En vilsvinrytter. Der kom barbarier. Da kjører vi ut en mini-pekka. Vi fikk ut tårnet på høyre side, så det veldig bra. Speednisser mot speednisser. Hvordan går det? Ja, det gikk ganske greit. Kommer pekkaen der. Han kjører piler. Og jeg tenker at jeg kjører ut min kanon igjen. Skal vi se her, må vi tenke litt. Jeg tror vi bare... Da kommer Valkyrie. Og en... Ok. Skal vi ta... Han kommer til å gå rett på min kanon. Det greit. Valkyrie nede. Kjører vi da vår mini-pekka. Kjører vi spynis i bakgrunnen. Han popper opp en spynisse. Pekka går nesten ned, men vi fikk hvertfall ett slag med mini-pekka på tårnet. Han kjører piler. Vi kjører nok en gang en kanon. Nå tenker jeg at vi bare kjører vilsvinrytter. Det gjør han også. Tårnet går i hvert fall ned. Det er en bra ting for meg. Da har vi kanskje vunnet kampen hvis ikke han plutselig gjør noe veldig sinnssykt. Vi kjører mini-pekka. Jeg tenker at vi kjører bare ildkule der. Så kjører vi da så klart vår der. Med vilsvinrytter. Kommer barberer. Det er greit. Barberer er nesten nede. Han kommer med bueskyter. Han har skjønt at han må defende litt her. Vi kjører vår spydnis i bakgrunnen. Nå har han veldig mye ting der. Nå skal vi ta og time den litt riktig her, så vi får ned det meste. Slik. Vi kjører mini-pekka. Vi kjører vår nisser. Vilsvinrytter. Spydnisser. Og vi vant kampen. Så det var greit nok runde det. Det kan være at jeg ikke har så flaks til neste runde nummer to, som jeg kan tenke til å kjøre. Vi kjører lykke til. Barberer, speednisser. Jeg tenker at vi kanskje bare kjører... Barberer, jeg skjønner ikke hvorfor jeg sier barberer. Jeg mener vilsvinrytter. Sjekker han. Han har kanon, ja. Mini-pekka. Greit nok. Slik, da fikk jeg hvertfall ut den kanonen. Eller bomber kommer. Ja, vi bare setter ut en slik en. Da er den nede i hvert fall. Da kom så klart heksen. Spare opp litt poeng. Skal vi prøve å få opp ut våre spydnisser. Greit nok. Det er greit nok. Der kommer så klart kjempen. Han tok den vel... Hæ, han tok den over streken. Kan ikke helt skjønne hvordan det er mulig, men det er greit nok. Så sjekker vi om vi klarer å få ned den kjempen så fort som mulig, fordi kjempen gjør sinnssykt mye damage. Mini-pekken kommer til å dø, da. Det gjør den. Og han brukte jo så klart lyn. Spinnisse. Bare for å få ut bomber. Der kom heksen, ja. Med en bomber i bakgrunnen, som da så klart ikke jeg klarte å ta.
Sånn. Jeg har ikke gjort noe damage på noe her. Så nå må jeg bare tenke litt hva jeg gjør. Tror han kommer til å sette ut en... snart en kjempe. Jeg har litt følelse av at han kommer til å gjøre det. Der kom den, ja. Bare jeg regnet med han gjorde. Der kommer kjempen, ja. Og en bomber i bakgrunnen. Bomber er ekstremt sterke. Jeg får ikke ned... Jeg har mistet tårnet mitt i hvert fall. Jeg klarer ikke å holde dette her... defendingen der. Men jeg synes han spåner ting så dritfort, altså. Så jeg må innrømme at dette her er ikke verdens beste dekk. Vi kjører barberer. Nei. Hva heter det? Vilsvin på høyre side. Setter han så ut en kanon, det for å ekstrakte den. Kjører kjempe. Og vi taper runden så klart. Så vi skriver bra spilt. Og da var runden over. Og så var ikke verdens bra runder her. Jeg synes dette dekket her ikke var så veldig bra, men det kanskje fordi jeg spiller dekket veldig feil. Ettersom at jeg ikke vet helt hvordan strategien er og sånne ting. Gjerne ta og kommentere mer dekk i kommentarfeltet, og ikke glem å like denne videoen her. Kommenter ned i kommentarfeltet hvis du lurer på, og abonner hvis du ikke har gjort det, fordi der kan du bli en del av Skavishner. Så snakkes vi til en ny episode. Ha det bra!